til vår YouTube-kanal. Nå har vi vært uten bobil en liten stund på grunn av noe verste reparasjonsopplegg, så nå har vi endelig fått den tilbake, og jeg er klare for å dra en tur til Uddevalla. Følg med! Selv om det regner vi. Ja, vi er på bobiltur. Da har vi kommet fram til Uddevalla, omsider. Så nå tar vi en komme fram-øl, og så ser vi på noen andre som driver med YouTube også. Så følg med. God morgen fra Villa Lindesnes. Det har vært en lang natt med mye bilkjøring utpå her, så det er tydelig at dette her er en gjenglemt perle på vinteren. Men nå er vi snart klare for frokost, og så skal vi gå over en lang tur. Og det synes lillebror er veldig fint. Det blir hyggelig. Da har vi spist frokost, så nå skal vi ut og gå en tur med hundene, så de får slitt seg litt ordentlig ut før vi skal videre inn på IKEA. Så følg med! Heidi stod ved stasjonen, ventet på Jonas. Mobilen var klar med solskinn på glass. Kartet var krøllete og reisen var lang. De lo av veiskilt mens musikken spilte sang. Frokost på en rasteplass med kaffe og brød. Jonas kjørte glatt, Heidi sov i dyp søvn. Kjær sang på radioen, de begge kunne godt. Ferden var et eventyr og mor helt på topp. Heidi og Jonas krysser daler og fjell. Latter og glede hvert et vindkast er selv. Kjærligheten på jur, ingen av vei kan forsture. Eventyr og minner, Heidi og Jonas på bobiltur. Nå driver jeg og pakker sammen. Til dere andre som også har bobil, så har vi gått for en litt sånn økonomiløsning på en sånn flaskejekk. Eller den har mange forskjellige navn. Den tar vi under, og så jekker vi opp. Så blir det på en måte akkurat det samme som hydrauliske støttebein, bare en manuell økonomiklasse. Så det er å anbefale hvis ikke du har lyst til å bruke typ 80 000 på å montere støttebein. Da har vi kommet til IKEA. Det blåser litt her, så jeg står ute og venter på de andre skal bli ferdig. Det er typisk når du har med deg 2 jenter på tur, så bruker de litt tid. Så vi får håpe at de kommer snart, så vi får gått inn. beskjed om å gå og hente handlevogn, fordi de skulle jo tydeligvis ha mye her inne. Så
Så da får jeg gjøre det, da. Nå drømmer de seg bort her. Det er fint å reise på IKEA med bobil. Da har vi jo masse plasser der. Da er vi ferdig på IKEA, og turen går videre til Grebbestad. Grebbestad var det. Da blir det sportsshoppen på Grebbestad sin bobilparkering. Da har vi fått kommet fram. Det ble ikke stellplatsen på sportsshoppen på Grebbestad, men det ble heller her i Strømstad på stellplatsen her. Nå skal vi ta oss en kommer fram øl, og mor står og lager litt mat. Så vi får se om vi ses i kveld eller om vi ses i morgen. God morgen fra Strømstad. Nå har vi prøvd bobilparkeringa i Strømstad, og nå skal vi gå en tur til byen. frokost med det vi kjøpte fra kaffedoppet. Da kjører vi videre. Vi skal en tur innom Nordby og handle litt, og så bærer det hjem. Vi har glemt å spise kakene våre fra kafédoppet, så vi må stoppe langs veien. Det er jo viktig å spise det når vi er på tur. For hjemme så er ikke det lov. Nei, det er ikke lov. Det er ikke lov. Så da må vi stoppe litt igjen da.
at selv om vi mange bobiler på veien, så synes vi det veldig hyggelig å hilse på bobilene som kjører forbi. Og da blir vi ekstremt glad når folk hilser tilbake, for det det ikke så veldig mange som gjør lenger. Nei, det svært få. Begynn å fortsett å hilse. Nå vi snart fremme på Nordby kjøpesenter, og hvis dere har sett på Norge bak fasaden, så det dette hotellet som ble filmet når han ble tatt, han som tok livet av folk på bestilling. Rett ved siden av Nordby kjøpesenter. Da har vi vært på Nordby, og så handlet litt, det var ikke mye, og så har vi smakt på kakene fra Café Doppet. Ostekaka fikk skal vi se, 7 av 10. Hva med eplepaien, Jonas? Jeg vil si 6 av 10. 6 av 10. Jeg tror kanskje de hadde vært bedre i restauranten. Etter en gåtur på sånn rundt 20 minutter og sånn, så kan det hende at det har blitt litt herjing i posen. Men da vi på vei hjemover igjen. Nå krysser vi snart grensa til Norge. Og fra Norge og hjem så tar det ca. 25 minutter. Ja. Vi ganske heldige der, egentlig. I dag var den svenske kursen ganske dårlig. Eller, ja, norske krona var dårlig. Var det 104 på 100-lappen? Ja, nesten 105. Det var ikke noe å skryte akkurat da. Men vi tar det for turen. Vært på tur, koset oss. Jeg liker å kjøre til Sverige og dra på tur altså. Det veldig fint her. Ja, her det tydeligvis et eller annet nytt. Nå det faktisk 12, så vi skal gjennom 12. Da får jeg avslutte nå da. Jeg gjør det. Det var tydeligvis ikke oss de var ute etter i dag. Det greit at de har 12 innimellom. På vei hjem så tenkte jeg skulle utnytte tida til å spørre Jonas om noen spørsmål. Om det å være på bobiltur, og han jo litt glad i litt sånn gadgets. Så da spør vi litt. Du klar? Ja, nesten. Bare vent til vi kommer over her. Ok, da starter vi. Hvis det en ting du kunne tatt ut av den bobilen her, hva ville det vært? Nå sitter jo du her, så jeg skulle egentlig sagt kjerringa, men jeg får finne noe annet å si da. En ting jeg kunne tatt ut. Ja. Av det som med bobilen, eller det vi har med oss nå? Hele bobilen og alt vi har med oss. Det må være noe som har noe for seg da, ikke en tallerken liksom. Nei, det må jo være de kontormøblene vi har kjøpt til deg. Det jo ganske ubrukelig å ha med seg på bobiltur. Kunne jeg skulle hatt hjemmekontor på bobiltur? Ja, men da begrenset den stor den bobilen her, men det begrenset hvor stor han hvis du skulle hatt et skrivebord og en stol inni her samtidig. Enig i det. Ok, hvis det en ting hva det som står øverst på ønskelista di nå?
kanskje noen større solcellepaneler, så vi kunne stått og fricampe lenger, kanskje. Han har glemt at vi ikke har sykkelstativ, tror jeg. Ja, det har jeg helt glemt. Sykkelstativ, det må vi ha. I rekkefølge så er det sykkelstativ, og så må vi ha en kjøleboks. Det er egentlig de to viktigste tingene vi trenger. Det er for at vi skal til Italia til sommeren med hunder og sykler. Og hundene våre får da ferskfôr, sånn vom, så vi trenger en fryser til det. Ok, hvor er den fineste veien du har kjørt? Fineste veien? Fineste stedet, veien. Ja, den fineste plassen vi har vært på til nå, tror jeg må ha vært i Loen. Og den helgen her så har det vel vært den fineste plassen, har vel vært der vi var fra fredag til lørdag. Jeg tror ikke den nevnte det, men vi spiste pizza på en plass som heter Alexander. Det var veldig bra. Og det var en 10 av 10. Det var en absolutt 10 av 10. Så det er å anbefale. Jeg husker jo ikke hva den plassen het som vi var. Hva det heter der. Men det er jo i Uddevalla. Vi legger ved navnet her, vi. Det var litt det var Villa et eller annet. Ja, det tror jeg var navnet på den villaen som lå bak der. Men det var jo en stellplass som hadde et navn som jeg ikke husker på. Hva er det verste med å komme hjem fra bobiltur? Å vite det at nå er campingturen over, og det er en stund til neste gang. Jeg synes det er jæskla kjedelig å rydde og vaske bobil. Men det er litt charm det, og alltid greit at det er rent og pent når vi skal dra videre til neste. Ja. Hva er det du har kjøpt deg siden sist da? Til bobilen, tenker du på? Ja. Da har vi kjøpt en DC-lader fra Victron. Du som, eller ganske mange sikkert, som ikke helt vet hva en DC-lader er. Det er en lader som gjør at nyere biler tar seg strøm fra startbatteri til forbruksbatteriene. Fordi med nyere biler så har de en smart dynamo, og da vil ikke forbruksbatteriene få nesten noe lading. Fordi bilen konsentrerer seg nesten bare om startbatteri. Så det har vi kjøpt oss av, en 50 ampere. Så det skal være litt trøkk når vi først er ute og kjører og lader. Vi har kjøpt noe mer også. Hva mer er det du har kjøpt? En knapp til? Ja, så har vi kjøpt en knapp til en remote til inverteren. Da kan vi lage kaffe. Det er veldig, veldig ordentlig. Enkelt og greit for å gjøre det lettere for mor å ordne dette kaffegreiene sine selv, så ikke jeg må ned under overalt for å skru på inverteren. Det liker vi. Da tror jeg ikke jeg har noen flere spørsmål. Nei. Vi har jo hatt en helg hjemme forrige helg, for vi har hatt litt problemer med den nye bobilen. Så den har vært innom sykehuset. Ja, det stemmer det. Vi hadde problemer med en lampe som lyste at det var lavt oljetrykk. Så jeg kommer til å legge ved den, så alle som ser den lampa, så vet de det at da har de lavt oljetrykk. Men vi hadde ikke noe lavt oljetrykk. Det var bare en oppdatering som manglet. Vi fikk også en feilmelding på girkassa, men det var også bare en oppdatering.
Så det er noe, det er en bil, det er noe som beveger seg, det er noe som skjer, oppdatering trenger. Men nå har alt gått bra. Eneste som fortsatt tuller litt for oss gassalarmen. Vi skrur gassalarmen på, men hver gang vi begynner å kjøre så skrur den seg av. Men når vi står rolig, da er den på hele tiden. Så det må vi få hørt med dem og finne ut hva problemene er med det. De sjekket litt på den, men de fant ikke noe. Det skal alltid være noe med bil. Ja, men alt i alt så er vi veldig fornøyd da. Det er vi jo. Ja. Stor plass, gode seter, med varme. Det er helt fantastisk. Vi har til og med varme i gulvteppet som er under beina våre. Kan vi jo vise dere ved en senere anledning. Men veldig, veldig deilig. Da er vi snart hjemme, og denne turen er snart over. Takk for at du så på, eller dere. Lik oss gjerne, og følg oss, og kommenter hvis det er noe. Så ses vi igjen plutselig. Takk for nå.